jeg er meg. Uansett, liksom. Hvor skal jeg liksom begynne da? Fredrik, han er en gammel mann som er født i 1960. Så enkelt. Jeg kan ikke være noen annen. Så litt sær kanskje med alle dyra og ja. Veldig interessert i absolutt alt som foregår rundt omkring. Spesielt i naturen da. Og fugl og dyreliv det er veldig viktig. Det er vel derfor jeg har så mye fugl selv, tenker jeg. Så. Det har jeg fortalt til mor mi. Og det var at når jeg allerede lå i barnevogna og så fugl, så peka og det var fugl. Og det var liksom interessen startet før jeg kunne snakke. Og sånn har jeg bare fortsatt. Og ete på seg egentlig. Det første dyret jeg hadde, det var en skilpadde. Og den ble så kjedelig, så da bytta jeg den og fikk tak i en zebrafink. Og det var i 1968, tenker jeg. Og så sparte jeg penger og kjøpte meg en zebrafink til, og så balla det bare på seg. Så det ble flere og flere. Så startet jeg med høna brukte faktisk konfirmasjonspengene mine til å kjøpe meg 10 høner. Så jeg var konfirmert i 75, så jeg har holdt på noen år med høner. Jeg vet ikke hvor mange år det blir. Det blir jo over 40 år i hvert fall. 45 år. Og så har jeg holdt på hele tiden. Og så er jeg veldig interessert i naturen da. Alt med naturen da. Prøver både med jakt og fotografering de siste årene da. Jeg er født i 1960, så begynner å bli en voksen mann da, kan jeg jo si. Men jeg har et ungdommelig sinn da. Det tror jeg aldri forsvinner. Ja, dagen min starter nå at jeg står opp mellom 7 og 8. Og så må jeg ha kaffe. Det er veldig viktig. Kaffe først, og røyk. Og så er det å begynne å gi høner og lufthunder og ja, generelt da, stelle det som er her. Og så har jeg jo mye prosjekt ute i hagen da, som jeg holder på med fra tidlig våren til sent på høsten da. Så dagene går nå. Det går egentlig veldig fort. Og nå går jeg bare hjem da, så og nå er jeg faen med knott her også. Jeg er stort sett glad i alle dyr, men ikke knott. Det er et jæveldyr. Rett og slett. Finnes en knott blant alle verdens mennesker, så stikker den meg. Men det her er jo helt normalt. Alle skulle ha levd sånn.
Det er jo her som er, det er her som er livet. Det er jo fritt, du har jo dyra rundt deg, og så har du hagen, og så hvis man snuser litt rundt, så har jeg potet litt over hele tomta, så jeg kan gå og ordne med middag når som helst, liksom, og mat har jeg her også. Det er veldig ren mat. De bader i alle fall. Hva som gjør meg lykkelig? Livet selv, tenker jeg. Rett og slett livet. Og at jeg er glad i alt som lever, og ja, glad i folk, glad i dyr, planter, generelt. Jeg er aldri sur. Aldri. Jeg er sikkert sur når jeg sover. Tror jeg. For jeg blir når jeg våkner, og så er jeg blid hele dagen. Nå skal jeg ikke se på han. Ja, men altså, jeg har jo ikke noen sånn drøm om at jeg skal bli millionær, eller altså, jeg vil ha det sånn. Rett og slett. Jeg har nok til mat, og mat til dyra, ikke minst. Så jeg føler meg rik. Altså, jeg trenger ikke å ha en konto med flere millioner på for å føle seg rik. Kan gjerne stå i minus for meg, og det gjør den ofte. Like før jeg står tom, da. Hei, Tore. Her er mat, Tore. Jeg drømmer om å få fortsette sånn som jeg har det i mange, mange år til. Helt til den dagen noen knipser med fingeren og jeg ligger flatt. Jeg vil gjerne ha det sånn resten av livet, faktisk. Det har vært perfekt. Og håper at helsa holder så noenlunde. Om det er viktig å være seg selv? Ja, hvem annen skal han være? Altså, jeg kan jo ikke være noen annen enn det jeg er selv. Det blir vanskelig. Så det er mange som sier at du er det nå selv, du, Fredrik, sier han. Og da svarer jeg jo bare med det at ja, hvem annen skal jeg være? Jeg kan jo ikke være noen annen enn meg selv. Der kom tuppa mi. Fikk du med? Lørvtuppa. Altså, nå står jeg tom for svar. For at altså, hvert menneske må nå være dem de er. Altså, jeg kan ikke si at du skal leve sånn, eller sånn. Så men altså, det er flere som kunne levd sånn som det her, og det er det sikkert også, tenker jeg. Så, men det er også veldig mye folk som stiller for høye krav, og i hvert fall til sosial status, da. Og det om å gjøre finest bilen, finest huset, ja. Det bryr ikke jeg meg om, da. Jeg vil ha det enkelt. Jeg trenger ikke å ha et dollarglis stående i hagen, liksom, eller i garasjen. Det var ikke garasje heller, men noe sånt. Nei, det er nok for mange som har satt litt for store krav. Tilknytning til naturen og ja, absolutt.
Altså, har vi ikke hatt den, så hvor har det vært da? Altså, vi er jo avhengig av naturen, faktisk. Så det verste er jo at menneskeheten holder på å ødelegge det vi har. Det blir bare verre og verre. Ja. Så det er litt skremmende å tenke på at vi er den eneste rasen som klarer å ødelegge vårt eget livsgrunnlag. Det er det vi gjør. Det er alt for mye folk på jorda. Ja. Lev i nuet, egentlig. Og ta hver dag som den kommer, egentlig. Og sette pris på ting. Det er viktig. Jeg setter jo veldig pris på når enderen kommer og et mat til hendene på meg, liksom. Da har de i alle fall tillitsfull. Ja, det er jo ungene mine. Ja. Da bare roper på dem, så kommer de. Chip, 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 chip. Chip, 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 chip. Jeg må vise frem den. Chip, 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 chip. Chip, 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 chip. Altså, har du først kommet til verden, så må du nå fullføre, og så blir det jo slutt en dag. Altså, jeg har ikke noe mål og mening. Og hva som skjer etter at jeg er borte her, jeg vet ikke. Jeg håper at noen tar over og fortsetter å ha det sånn som det er nå. Det er mange som sier at de er ensomme. Altså, og langsomt, og de har ikke noen å prate med, men altså... For det første, da trives de ikke i sitt eget selskap hvis de absolutt må ha noen i nærheten. Altså, jeg kan gå for meg selv dagesvis, jeg bryr meg ikke om det. Og hvis jeg vil oppsøke folk, så fer jeg jo på en kaffe eller et eller annet. Så enkelt. Altså, jeg er jo aldri ensom fordi jeg er for meg selv, og det ser du jo her. Jeg har jo dyra rundt meg, og når jeg leter dyra, så kjører jeg med en tur på kafeteria eller et eller annet, besøker noen for eksempel. Så det er ganske greit sånn. Nei, jeg er faktisk aldri ensom. Men det verste med koronaen, det var at jeg ikke fikk besøk folk som bodde på hjem. Så de ble ensomme. Så det var dem det gikk utover. De sa at det gikk så mye utover ungdommen, men det gjorde det ikke. Det var de eldre som satt for seg selv og ikke fikk besøk av sine nærmeste. Det tykte jeg var tragisk. Jeg er veldig glad i dyra mine, da. Det er ikke jeg som er avhengig av dyra, men det er dyra som er avhengig av meg.